Hei og velkommen til del 2 av Holde Tacos ettårs jubileumskolleksjon, der jeg skal prøve ut neglelakken i kolleksjonen. Og det jeg bruker i denne filmen er en base coat, svartfarget neglelakk, gold, blue og purple flaky Holde Taco, og til slutt en topcoat. Annet utstyr jeg bruker er sminkesvamp, en saks og en pinsett. Jeg har allerede lagt base coat og svart neglelakk, og legger så et tynt lag med flaky Holde Taco. Jeg velger å ikke dekke hele neglen med flaky for å få en dryssende effekt. Jeg bruker pinsetten for å holde en liten bit av sminkesvampen, slik at jeg lettere kan legge på glitteret der jeg vil ha det. Før det laget jeg la rekker å tørke helt, så dytter jeg på litt mer glitter. Jeg fornyer det jeg har på svampen sånn 2-3 ganger. Jeg kunne nok med fordel ha tatt på liquid latex eller flytende maskeringsteip som det heter på norsk, slik at jeg bare kunne ha dratt av det jeg gnist på huden rundt neglen. Men jeg valgte her å ikke gjøre det, siden jeg tenkte at med så liten svamp så skal jeg klare å ikke søle alt for mye rundt. Og jeg gjør det samme på den andre handa mi. Når det har tørket, legger jeg enda et tynt lag med flaky, denne gangen over hele neglen. Dette for å få den siste dryssende effekten. Jeg likte veldig godt denne kolleksjonen, og syntes neglelakken var lett å jobbe med. Denne kommer jeg enkelt å bruke videre. La oss nå se hvordan det ble, og hvordan det er kun med ett lag over hele neglen.